Hei og velkommen til Norsk Tolk. I dag skal vi prate om hvordan å lære norsk raskt. Jeg vet at mange av dere sliter med å gå fra A2 til B1, eller fra B1 til B2, og noen av dere vil kanskje ha A2 eller B1 for å få permanent oppholdstillatelse. Jeg har vært der selv og vet hvor vanskelig det kan være. Jeg skal dele med dere hva som virkelig hjalp meg å gå fra å bare lære norsk til å faktisk bruke det i hverdagen. Før i tiden leste jeg mye på norsk, men det å snakke flytende og forstå dialekter føltes helt umulig. Kanskje du kjenner deg igjen, du kan litt norsk, men å bruke det i praksis er en annen sak. I dag er målet mitt å hjelpe deg å komme videre og bli bedre. Hvis du virkelig vil snakke norsk som en ekte proff, så følg med helt til slutten av videoen. Og ikke glem å trykke på like-knappen hvis du synes dette er nyttig. Jeg kan vente deg til du trykker på like-knappen. Supert, så la oss begynne med det viktigste. Sett deg et tydelig mål, og ha en plan for å nå det. Da jeg først kom til Norge som innvandrer, var det en stor forandring i livet mitt. Akkurat som de fleste, valgte jeg ikke å komme hit, men jeg havnet i Norge og livet måtte gå videre uansett. Enten du er fra Ukraina, Syria, Irak, Iran, Polen eller et annet sted, er opplevelsen lik. Alt i Norge virker annerledes. La meg dele min erfaring med å lære norsk i dette nye landet. I en alder av 27 fant jeg meg selv i Norge, omgitt av en helt annen kultur. Jeg opplevde et nytt samfunn, observerte forskjellige skikker, og følte en press til å integrere meg i dette samfunnet. Jeg innså at for å virkelig bli en del av denne verden, måtte jeg mestre norsk som en innfødt og lykkes i studiene mine. Norsk var ikke bare et språk, det var porten min til å bli akseptert i dette samfunnet. På samme måte som reisen din med norsk, forsto jeg at å snakke litt norsk bare var det første skrittet. Jeg ønsket ikke bare å snakke litt. Jeg ønsket å kunne snakke med hvem som helst om hva som helst. Jeg ønsket å diskutere emner, og til og med ønsket jeg å jobbe som norsk tolk. Selv om jeg hadde bachelorgrad fra utlandet, hadde jeg en drøm om å ta høyere utdanning i Norge også. Jeg begynte å undersøke universiteter, stipender og brukte mine mellomnivå norskferdigheter for å navigere gjennom prosessen. Ved å lese norske artikler og ressurser utvidet jeg ikke bare ordforrådet mitt, men også interessen min for emnet. Det føltes ikke som en kamp å lære norsk lenger, fordi jeg virkelig var interessert i det jeg holdt på med. Jeg har likt prosessen. Her er mitt tips. Finn et tema som virkelig fenger deg. Sett deg klare mål, enten det er å fullføre et kurs, utdanning, eller lære deg et nytt yrke. Deretter følger du det målet med full intensitet, og husk å sjekke inn med deg selv jevnlig for å forsikre deg om at du fortsatt nyter reisen. Lidenskap er drivkraften bak fremgangen, spesielt når du utforsker et nytt språk og en ny kultur. Før jeg flyttet til Norge, bodde jeg i Russland. Livet var helt annerledes der. Når jeg kom til Norge, så jeg en helt annen verden. Jeg så folk som jaget ulike mål. Jeg så den norske tradisjonen og kulturen, jeg så folk med jobber som tjente penger, hadde familier og gjorde ting sammen, de reiste på ferier og hadde et sosialt liv. Og jeg tenkte, jeg vil være en del av den verden. Jeg vil være en del av denne vestlige verden. Alt virket helt annerledes fra det jeg var vant til. Og jeg visste at den eneste måten for meg å bli en del av den verden på var å lære norsk først, og snakke det som et morsmål, og deretter lykkes i studiene mine. Fordi norsk er bare en måte å integrere seg i samfunnet på. Norsk er bare et verktøy som vil føre deg et sted. Og i tillegg til norsk språk, trenger du også noe annet, ikke sant? Fordi du ikke bare vil ende opp med å være god i norsk, du vil ende opp med å være en god norsk taler som snakker om et tema du er ekspert på. Og dette var da jeg skjønte. Dette var da jeg begynte å lære om tolking på norsk. Så jeg begynte å undersøke universiteter og høyskoler i Bergen og Oslo. Jeg begynte å undersøke kurs og måter å bli en tolk på, og begynte å bruke mine mellomnivå norskferdigheter for det. Jeg begynte å lese artikler, og på denne måten kunne jeg forbedre ordforrådet mitt, og fordi jeg var så lidenskapelig opptatt av dette yrket. Å lære norsk ble ikke en lidelse for meg.
Jeg ønsket å gjøre det. Jeg ventet på den ene timen om kvelden jeg hadde for å se videoer og lære noe nytt. Så dette er noe jeg vil råde deg til å gjøre. Finn et tema som interesserer deg mest. Sett deg et mål, for eksempel fullføre et kurs, eller fullføre et kurs i noe relatert til yrket ditt før du begynner å jobbe med det. Begynn å gå mot det, og alltid sjekk tilbake med deg selv. Er jeg glad i det jeg gjør? Er jeg glad i målet mitt? Fordi dette er det viktigste. Neste råd, ikke les så mye. Dette tipset kan virke motstridende, men mange forteller deg stadig at det er viktig å lese og lese mye. Dette fungerer egentlig ikke så godt med norsk, fordi det jeg la merke til skjedde med meg da jeg begynte å lese mye, spesielt om profesjonelle temaer. Det var så mange ord som var spesifikke for dette temaet, som medisin eller lignende. Jeg kunne ikke uttale dem. Jeg leste dem liksom, jeg forsto hva de betydde. Men ville du noensinne sjekke hvordan du uttaler dem? Spesielt med de vokalene i norsk, ø, y, u, o, jeg uttalte dem feil. Så det er virkelig viktig at du ikke bare leser, men at du fokuserer mest på å lytte til ting på norsk om ditt tema. På denne måten lærer du hvordan du uttaler ord, for det er veldig viktig. For igjen problemet jeg hadde, jeg visste mange spesifikke ord relatert til Nav for eksempel. Så kom jeg til Nav, og jeg prøvde å si noe, og hun skjønte meg ikke fordi jeg uttalte disse ordene feil. Så jeg måtte bruke engelsk. Og dette var da jeg innså at jeg burde ha lyttet mer i stedet for bare å lese. Derfor fokuserer jeg mye på kanalen min for å lage videoer om å lytte til ulike emner på norsk. Det er viktig å dobbeltsjekke flere ganger at uttalen er riktig. Neste råd, ikke oversett ord for ord. Ikke oversett alt. Av og til tenker du kanskje, dette ordet er nytt, hva betyr det? Så begynner du å lete etter betydningen, og det tar noen minutter. Så leser du videre, og plutselig treffer du et annet nytt ord. Du prøver å finne betydningen av det. Mens du leter etter betydningen, finner du enda et ord som du ikke vet. Ikke gjør det nei, ikke let etter hvert ord. På den måten mister du interessen. Så hvis du leser en bok og du møter kanskje 2 eller 3 ord i hvert avsnitt som du ikke har sett før, er det helt greit. Hvis du fortsatt forstår konteksten, emnet i boken og hva som skjer, så la dem bare passere. La ordene være i boken. Å oversette hvert ord tar mye tid og energi. Det er ingen grunn til å oversette alt. Bare sørg for at du forstår den generelle ideen. Og dette rådet er faktisk veldig nyttig hvis du snart skal ta norskprøven, fordi på norskprøven bruker de en strategi. De bruker mange vanskelige ord som du egentlig ikke trenger å forstå. De gjør dette for å forvirre deg, for å skremme deg. Men spørsmålene de stiller, handler egentlig ikke om de ordene. De handler om den generelle konteksten. Fordi jeg jobber daglig med norsk lærebøker og jeg kan fortelle deg noen ord jeg ikke forsto, selv etter å ha bodd i Norge i lang tid, har en utdanning og jobber som tolk. De vil egentlig bare at du skal føle deg overveldet av dette akademiske vokabularet. Men så stiller de deg spørsmål. For å svare på dem, trenger du egentlig ikke å forstå de kompliserte ordene. Neste råd er glem å skrive. Igjen, dette kan høres litt motstridende ut, men det du trenger å analysere nå, er hvorfor trenger du norsk? Skal du bare skrive skoleoppgaver, eller trenger du det for andre ting også? Hvis du skal bruke det i jobb eller til å snakke med folk, må du vurdere hvor mye av norsk du trenger å lære til hver av disse situasjonene. Det handler om å prioritere og bruke tiden din på det som er viktigst for deg. Så for eksempel, 70% av tiden min snakker jeg norsk fordi jeg jobber som tolk. Dette betyr at jeg må vie 70% av tiden min til å snakke og lytte, og bare 30% av tiden til lesing og skriving, fordi jeg vil jobbe med de ferdighetene jeg trenger mest. Så hvis du planlegger å sitte hjemme eller på et kontor og skrive akademiske oppgaver på norsk, så ja, 70% eller 80% av tiden din bør fokusere på lesing og skriving, fordi dette er måten du forbedrer ferdigheten din, og du trenger ikke bry deg så mye om snakking og lytting.
Hvis du derimot planlegger å jobbe i et norsk arbeidsmiljø, da må du helt klart fokusere på å snakke og lytte. Glem grammatikk. Neste tips, glem perfekt grammatikk fordi hver gang du prøver å være perfekt i noe i et språk, bremser det deg ned. Hjernen din tenker, jeg må si denne setningen på norsk, og jeg vil også forsikre meg om at jeg høres perfekt ut. Og dette er bare for mye for hjernen din fordi det skjer så mye. Du må tenke på ideene dine, du må tenke på hvordan du skal si dem på norsk. Og så vil du høres perfekt ut. Kanskje du vil bruke denne preteritum perfektum. Ikke gjør det. Du kan prøve å bruke det senere. Jeg vil bare høres enklere og lettere ut. Så ja, ikke kompliser ting og prøv ikke å høres perfekt ut. Det er helt greit å gjøre feil. Og det er derfor jeg er her. Jeg forteller deg om de riktige måtene å si forskjellige ting på, og forskjellige måter å si ting på. Men vær så snill, ikke vær perfekt. Du kommer til å begynne å si noe på feil måte. Men så vil du høre folk svare deg. Du vil få tilbakemeldinger fra folk, og du vil forstå, og det hørtes ikke riktig ut, men jeg startet en samtale. Og det er det viktigste. Du vil rette opp feilene senere, men vær så snill, start samtalen. Det neste tipset er å prøve å lytte til alt. Husker du da jeg snakket om å lese ting og deretter ikke vite hvordan man uttaler det? Så prøv å lytte til lydbøker, prøv å lytte til online-kurs, prøv å lytte til videoer, for å omgi deg med å lytte til ting på norsk. Det vil virkelig hjelpe deg med å forbedre lytteferdighetene dine og også taleferdighetene dine. Og sist, men ikke minst, øv på norsk hver dag. Det er nøkkelen til suksess. Kanskje det er 15 minutter, kanskje det er 20 minutter. Kanskje det betyr å bare se på videoene mine daglig. Kanskje du har lastet ned en lydbok og lytter til et kapittel per dag, eller du har startet et kurs og lytter til en forelesning per dag. Det er virkelig viktig å være konsekvent og gjøre noe hver eneste dag. Takk så mye for at dere var med helt til slutten. Jeg håper den har fått deg mer entusiastisk til å lære norsk, og jeg håper den hjelper deg med å lage en plan i hodet ditt om hvordan du skal gå fra å være på et middels nivå til å være avansert. Og jeg håper jeg har gitt deg noen retninger. Ikke glem å abonnere på denne kanalen og trykke på like-knappen hvis du likte innholdet. Og bli med oss på Facebook-gruppen, det er mange ting som skjer der også. Vi ses snart. Ha det bra.